blir jo på en måte, det blir jo mye noter, mange noter. Notene, det noe med en slags, slags problematisk at, at det kan bli... når det blir bare noter, så, så det en slags frykt for at det... Vi må fortsatt at det liksom ender I en slags sånn... fordi jeg har lest den hele siste uka, jeg har på en måte lest den, og, men likevel så får du alle disse røde notene I Sibelius, så det blir sånn S-planeten bare går alt for høyt hele tiden, og så altså, det jo selvfølgelig... Det multimediale systemet jo disse så mye kabler der, og det sånn, altså hvis en av disse, hvis bare en av disse kablene koblet feil, så stykket slutt, da det ingenting! Og sånn sett man både fanget I, så totalt, altså, bare prøv... Because it was, it's kind of, that... it's not that bad, but I'm not sure if this is really the right moment and time to talk about it, but it's like when you're in this kind of format, it's so many things, and I'm so afraid to make mistakes in the parts and these things, so you're kind of trapped in, and to be honest, I feel at this moment that it's kind of my subject is in a way divided into two. It's one kind of pragmatic side, and that sort of my geist is somewhere else. So what we have done, I started speaking English. Kantat med norsk, det en norsk festival. So this, altså det vi har fått putta I en fermate her I partituret, så vi måtte helt sikre på at, at liksom ideen, den rene kunstneriske idé, på en måte får I hvert fall sitt lille sted da. Du bist die reine, unbesudelte, künstlerische Idee, ohne Pragmatismus. Du, ich bin die Idee. Ich bin das, was alles durchdringt. Kannst du tanzen ein bisschen vielleicht? Das wäre lettere Voraussetzung, visuell, uttrykket visuellt. Ich bin das, was alles durchdringt und trinkt. Ich bin das, was alles dahinter steht. Man sieht mich, man hört mich, man kennt mich aber nicht. Ich bin das, was uns... Kamera, Helden lebt immer von uns. Så det utrolig vanskelig å skjønne. Ja, men kamera, du må tilbake I, du må tilbake inn I dusjen. Altså, det her. Du må følge ideen, ideens vei. Nå han synger. Gisle, hvis vi... Hallo, hvis... Altså når vi tar dette på turné til, til Musikkforein, så har det fint å ha en mikrofon på, på spørsmålet også. Så kan skrive det gisse.
Thank you.
forgotten, og så skal vi ha et liv av feil. Kom hjem med liv av feil, gjennom feil. Vi går gjennom myra. Alle må gå gjennom myra. Feil, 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 feil. Gå gjennom feil, feil, feil. Vi skal ha et liv av feil. Liv av feil, liv på liv av feil. Ja. Das sozialische Gefühl, eine Empfindung der Ewigkeit, ein Gefühl wie von etwas Unbegrenzten zurückgenossen. Ah!
Hey!